Hei på dere! Da møtes vi på Stavgangen igjen. Og for dere som kanskje ikke har møtt meg før, så heter jeg Christer, og jeg jobber som lærer for hest på skolen. I dag har jeg tenkt at vi skulle snakke litt om gullet på hest. Og hvordan vi kan hjelpe dem litt på stallgangen når du får litt stramme skuldre på en hest. Men aller først så vil jeg minne på at vi har noe som heter Massasje Challenge, som starter i februar. Og der får du masse fine tips og triks og øvelser du kan gjøre for din egen hest hjemme. Det er fire forelesninger over 4 uker, og det er jeg som holder de. Og jeg anbefaler å bli med, fordi det er så mye vi kan gjøre for hesten hjemme. Og ikke minst det at vi lærer oss litt om massasjegrep og litt om hvordan vi kan stretche hesten, og hvordan vi kan tøye på forskjellige steder. Så gjør at vi også får mer kunnskap og mer trygghet i å være med hestene våre. For det er jo så mye som kan innvirke på disse. Og hvis vi kan hjelpe dem litt selv, så er det bare gull verdt. Og vi har samme challenge på hund. Så dette er for begge hester og hundemennesker. Det kommer mer informasjon etter at jeg er ferdig her. Så kan dere se enten på hjemmesiden vår, eller så dukker det opp en link her også. Men tilbake til skulderen. Jeg har blitt veldig opphengt av skulder i det siste. Og det er en veldig enkel grunn til det. Det er fordi hestens frambein er litt spesielt, og skulderpartiet. Vi har et kragebein som fester vår skulder inn til kroppen. Det har ikke hesten. Hesten har kun muskler og senene til disse musklene, og ligament som sørger for at hele frambeinet holder seg inn til kroppen på hesten. Sissi her vet jeg at hun sliter litt med stramme skuldre fra før. Hun er en hest som går litt anspent. Og spesielt nå når det er is ute. Vi har kun folket her som vi er på Østlandet. Her er det bare folket. Og til tross for at hestene har brodder, så går de og spenner seg litt på isen nå. Så de går litt sånn. Vi går jo pingvinganger vi for å holde oss på beina. Og hestene strammer skuldrene sine for å holde seg oppreist. For det er mye av muskulaturen som sørger for å holde det her svære beinet inn til hestekroppen, er stabiliserende muskulatur. Og det er det de bruker for å holde seg oppreist. For at vi ikke snakker om skulderleddet da, som skal ta imot alle støter i alle svinger og jobbe for å holde hesten oppreist. Og i tillegg så har vi nå dekkensesong. Det er mange hester som går med dekken ute. Disse her fryser veldig lett. Så hun må ha dekken på vinter. Eller så blir hun bare stressa og vil inn. Og det er hun veldig tydelig på. Og jeg møter så mange hester med stramme skuldre nå, for de går og strammer seg på isen, og de kanskje ikke får bevege seg så løst og løsgjørende som vi skulle ønske denne årstida. For ikke alle som har tilgang til ridehus, det har ikke vi. Så vi må trene alternativt, og så jobber vi mye på stallgangen for å hjelpe hestene. Og det er noen enkle grep og enkle måter vi kan hjelpe hesten på. Fordi skuldermuskulaturen er ikke bare det som er i framkant her. Det er all muskulatur også bak og rundt skulderbladet. For skulderbladet på hesten er ganske så stort. Hvis jeg ser på Sissi her, så her er liksom kanten på det, og så kan jeg skli nedover. Hele veien her går skulderbladet hennes, og i front så har jeg kanten her. Og nå når jeg går litt i sånne vuggende linjer nedover, eller nedfor kanten på skulderbladet hennes, så kjenner jeg at det er ganske stramt her, for at nå hun har gått og spent seg litt ute, og ikke fått bevege seg som hun trenger. Så da er det noen enkle ting jeg kan gjøre for å hjelpe henne litt. Kan begynne med å, nå blir dette en sånn liten speed-visning av hvordan vi kan hjelpe hesten. Hadde jeg virkelig stått og jobbet med hennes søster, hadde jeg stått og jobbet mye lengre. Vi kan begynne med å stryke litt over, bare for å varme opp området vi skal jobbe i. Og da jobber jeg med hele skulderpartiet. Det er liksom ikke bare akkurat her som jeg kjenner at det er stramt ved kantene av skulderbladet. Jeg må stryke over og varme opp. Først med litt lett press. Nå begynner jeg siste å tygge allerede. Og så med litt dypere press. Og da bruker jeg en flat hånd og kjenner at jeg begynner å få litt varme og litt bevegelse i vevet rundt skuldra her. Jeg kan gjerne vugge meg litt nedover med hånden. Ta sånne skliende bevegelse. Og som dere ser så står jeg veldig nærme hesten og støtter armen min på henne. Og det er rett og slett for at hun skal føle seg trygg på meg også. Jo nærmere står hesten,
jo mer trygghet vi gir til hesten. Og når jeg har varma opp, som sagt, jeg hadde stått mye lenger hvis jeg virkelig hadde jobba med henne. Når jeg varmer opp og vever litt, så kan jeg gå inn med som vi kaller til tverrfriksjoner over vevet. Da går jeg tvers over muskelfibrene for å få de å løsne. Det er litt som noen skulle ta på skuldra di opp her og dra på tvers. For muskelfibrene på skuldra de går på langs denne veien. Når en massør tar og drar over dem, så blir det en tverrfriksjon. Og det er en veldig effektiv måte å løsne opp på muskelfibre. Og så er det at Sissi her begynner å hvert fall senke hodet litt. Og det er mye for denne hesten, for hun er veldig våken og følger igjennom med på omgivelsene sine. Så det at hun står og senker hodet her nå, slapper av litt, er veldig bra. Så hvis jeg snur meg andre veien, og jeg bruker denne siden eller denne siden av hånden min for å gjøre noen kompresjoner. Og da trykker jeg rett og slett bindvevet, musklene og bindevevet og hele pakka som vi har her. For å få det å løsne opp og øke det som vi kaller til mikrosirkulasjonen i musklene. Med mikrosirkulasjonen, så mener jeg den absolutt lokale blodsirkulasjonen i musklene. Vi øker på hele sirkulasjonen i hesten, så må hjertepumpa begynne å øke. Jeg kan også gjøre de kompresjonene med å stå herfra. Hvis jeg er litt mer komfortabel til det her. Men jeg får meg på skuldrene, så letter jeg på trykket, for det gjør litt, det er litt ubehagelig å ta hardt press på skulderbleien. Sånn her. Når jeg har stått og jobba en stund sånn her, og kjent på at det begynner å bli litt løsere og litt ledigere her, og har varma opp hele veien ned til triceps, som ligger her på hesten, og kjent at det begynner å løsne litt. Ja, nå ser jeg at det begynner å ha litt bevegelse her i vevet. Ja, da er den flink jente. Ja, det er kjenner at det begynner å løsne litt bak skulderbladet også. Jeg tenker at når det går på isen og strammer seg, så går det jo litt sånn. Så det som vi ønsker er å få de tilbake ut, så at de kan bevege seg litt mer her ute, istedenfor å gå traske som en pingvin. Da kan jeg også implementere stretching i det her. Etter at jeg har massert opp hele muskulaturen, så kan jeg pent be Sissi å stretche frambeinet sitt litt. Jeg ber henne å strekke det litt foran meg, for da får jeg stretch bak hele skuldra her. Og holder et veldig stabilt og godt grep, så at hun står godt. Og så for å få med meg det som er på framsida av skuldra, så tøyer jeg litt andre veien. Det her er sånn øvelse som krever litt øving for å få inn helt. Men jeg kombinerer nesten alltid massasje med stretching for å få de beste resultatene. Så når jeg kjenner at skuldra hennes her nå begynner å bli litt løsere og ledigere, kan det gå bli sammen med henne. Og så kan jeg faktisk palpere meg inn under skulderbladet og strekke det ut til sida. Nå har jeg godt grep under skulderen bra. Og rett og slett, jeg stretcher rett og slett rett og slett. Og det her er en teknikk, nå er hun mye løsere her allerede, men det her lille jeg gjorde nå, så hun er allerede mye løsere. Tenk hvor mye lettere det blir for henne å gå ute nå, og bli brukt når hun kan bevege skuldrene sine litt mer. Og dette gjør jeg selvsagt på begge sidene. Men det her er bare sånne enkle ting man kan gjøre på stallgangen for å hjelpe hesten. Og skulderpartiet er så innmari viktig. Fordi hesten har jo 60% av vekta sin på framparten. Kan tenke dere hvor mye press det er på det her svære leddet her. Så jeg har mange, mange hester nå som sliter litt med skuldrene. Det er mye på grunn av isen som de har ute. Den har vært så hard, den her isen i tillegg som er her nå, at brødrene har ikke tatt ordentlig. Så hestene blir å skøyte litt på. Dessverre. Men det har vi gjort så mye med. Da kan vi heller ta og prøve å hjelpe hesten på stallgangen med det enkle grep. Få de å løsne opp litt, få de å bli komfortable i kroppen igjen, sånn at de kanskje kan gå litt lettere ute. Bare med det lille jeg har gjort her nå, så ser dere at hun ble. Nå kan jeg faktisk ha mørk hest, da, så det er litt vanskelig å se. Men nå kan jeg bevege alt her mye bedre. For det handler liksom, det er samme som vi går og får skuldermassasje.
Det handler om å ikke bare løsne akkurat på skulderen oppe her. Vi må også i tillegg få bevegelse i våre skuldre. Det er derfor jeg sørger for å løfte beina og så bevege de, samtidig som jeg har massert opp de. Her er noen av de tingene som vi lærer ut på massasje-challengen. Så hvis du ønsker å lære deg noen enkle teknikker hvor du kan blant annet løsne opp skuldre på hesten, ikke for en eller annen snakke om en veldig stram bakpart når de har vært ute og trent hardt og begynner å være litt ømme der, bli med. Jeg lover dere, det blir masse nyttig å lære seg og masse gøy. Og ikke minst ting man kan gjøre på stallgangen når det er, ja, ikke det beste været ute kanskje, men beste underlaget å trene på. Da håper jeg dere har fått litt inspirasjon på veien videre. Så takker vi Sissi at hun har vært med oss i dag. Og oppført seg som den lille prinsessen hun er. Litt vanskelig å vise på en mørk hest da, men det var det materialet jeg hadde her i dag som ikke hadde masse pels. Ja, de fleste andre akkurat nå har mye pels, og de andre hestene som ikke har pels på trening. Men bli med, og spør meg gjerne hvis det er noe dere lurer med, eller lurer på. Så svarer jeg veldig gjerne på alle mulige spørsmål. Og husk, vi har samme challenge på hund. Hund og hestemennesker. Bli med. Så ses vi plutselig igjen. Ha det bra!